I dag så har jeg lyst til å vise hvordan du kan lage en kjempekul og veldig personlig lampe av en gammel Globus. Heldigvis så ligger det en hel haug av disse til salgs på finn.no. Da søker vi på Globus. Her vet du, masse gamle Globuser. Den er perfekt. De kan godt være ødelagt, det trenger ikke å være en som fungerer med lys. Oi, masse. Her kan vi lage mange. Det vi trenger for å lage den lampa her, det er selve Globusen selvfølgelig. Og så trenger vi en drill med et veldig lite bor. En lampesokkel. Da kan du bruke noe du har, eller så kan du finne noe på Finn. En kniv eller noe annet skarpt for å åpne Globusen på midten. Ding! Og en lyspære. Okay, det første vi må starte med er å åpne Globusen på midten. Hvis ikke den åpner seg lett, så kan det hende at du må bruke en kniv. Pass på å ikke skjære deg. Det virker logisk å stikke kniven rett ned, men de fleste Globuser er egentlig bare satt sammen som et lokk, og så kan du lirke kniven inn. Og så forsiktig løsne limet langs med. Sånn, hallo? Ja! Neste steg er veldig enkelt. Vi tar lyspæra og lampesokkelen. Og så skrur vi fast pæra fra innsiden av Globusen og opp i pæresokkelen. Voilà! Så er det rett og slett å lukke igjen Globusen igjen. For min så tror jeg det holder å dytte den sammen, men man kan selvfølgelig sikre den med litt superlim for å være helt safe. Så allerede der så har vi en lampe klar. Et triks da, er å sette bunnen av verden tilbake, der hvor den hører til på toppen av verden. Gjorde jeg det riktig nå da? Ja, men det ser jo riktig ut her. Må jeg åpne den igjen? Frås! Er det riktig nå? Er du helt... Kan noen skrive noe på at dette er riktig? Da setter vi verden sammen igjen. Sånn. Da er det riktig. Så nå er jeg egentlig ferdig med Globuslampa. Nå kommer jeg til den kule delen hvor jeg skal gjøre den ordentlig personlig. Så jeg skal bare hull alle stedene jeg har vært i verden, men jeg har også lyst til å lage hull de stedene jeg har lyst til å dra, for jeg har ikke vært så mange steder. Gitt vil jeg. Sånn, da gjenstår det å skru på lampa og se hvordan det ser ut. Ja. Ok, hvis du har kranglet heftig med Globusen, sånn som jeg endte opp med å gjøre, og det har falt av noen skall, så kan alt løses med litt glitterteip, for eksempel. Så kan du jo lage en liten sløyfe på verden, hvis det var et sted du var litt ekstra uheldig, og det skallet litt for mye, sånn som det gjorde hos meg. Så da er den ferdig. Ta-da!